Dette her er verdens mest hjemsøkte hus. I denne videoen her skal jeg fortelle om et av verdens mest hjemsøkte hus. Det ligger i USA, og det heter Winchester Mystery House. Winchester Mystery House ligger i California. Det var Sarah Winchester som tegnet og bygget bygget på slutten av 1800-tallet. Sarah Winchester, hun var enke. Ektemannen hennes, William Winchester, døde i 1881. Dette her var før huset ble bygget. William Winchester er egentlig bedre kjent som mannen som drev det utrolig kjente selskapet Winchester. Dette selskapet her er kjent for Winchester-riflen. Det er dette våpenet her som de aller fleste amerikanerne brukte fra 1866 til slutten av 2. verdenskrig, altså 1945. William døde av tuberkulose. Datteren deres døde dessverre også av en sykdom like etter at hun ble født. Da Sarah bestemte seg for å bygge huset, var det viktig med bra arkitektur. Inne i selve huset så er det mye rart. Det er dører som går ingen steder, trapper som går rett i veggen, forskjellige ganger som er kringlete, krokete, sikksakk. Og inne i huset så er det totalt 160 forskjellige rom. Og hvis du går inn der, så mest sannsynlig så kommer du til å rote deg bort. Men hvorfor valgte egentlig Sarah Winchester å bygge på denne måten her? Svaret er egentlig ganske enkelt. Det er nemlig derfor ordet hjemsøkt kommer inn i dette huset her. Sarah, hun var veldig spirituell, hun var en veldig åpen person. Hun gikk ofte hos synske mediumer for å spå sin egen fremtid og sånne ting. Og der Sarah bodde før, hun begynte da å merke mye uforklarlige hendelser som skjedde hjemme hos henne. Hun skrev en bok som heter Prominent American Ghost. Denne boken her beskriver hun faktisk noen av opplevelsene hun opplevde i det huset hun bodde før Winchester Mystery House ble bygd. Hun så veldig ofte menn som var helt dekket av blod. Hun hørte også mye skrik og skudd. Uten at Sarah hadde fortalt den medium hun gikk til noe om disse hendelsene her, så sa hun at hun hadde en slags forbannelse over seg. Den forbannelsen var sånn at den var tilknyttet til Winchester-riflen, som betyr at alle som ble skutt og drept med en Winchester-rifle skulle hjemsøke Sarah. Dette var fordi hun sto nærmest William Winchester, som da lagde riflen, men som da var død. Det var da ideen om Winchester Mystery House kom til. Hun bestemte seg for å lage et hus der ikke spøkelsene kunne finne henne. Hun bygde dører som gikk til ingen steder. Hun bygde trapper som gikk bare mot en vegg. Hun bygde trange ganger, store rom, små rom, alt for å forvirre de åndene som gikk igjen etter hun. Inne i huset så sies det at det skal kry av spøkelser av dem som ble skutt med Winchester-rifle. Det sies også at i ett av rommene så skal det være en portal rett til den andre siden, der ånder kan gå til og fra som de vil. Det mest kjente spøkelse her, det er kanskje faktisk Sarah selv. Det sies at hun skal gå igjen. Hun skal sitte fast i sitt eget hus, fordi hun skal da passe på huset sitt. Det er veldig ofte observasjoner av henne på det soverommet hun hadde. Inni bygget så er det alltid 24-7 overvåkningskameraer, og de har fanget opp mye rart. Det er også flere ganger innbruddsalarmen her har gått av, men det er ingen i bygget. Den bare går av. Og det er en slags motion sensor da, som går av, men den finner ingen personer. Mange hører her stemmer, skrik, smerteskrik da. De ser personer. De ser skikkelser gå gjennom veggen. De ser skyggepersoner i sidesynet sitt. Det er også dokumentert at det er flere mediumer eller synske som har prøvd å rense stedet, men ingen klarer det, fordi det er så mye energi, og det er så mye ånder der. En dag så håper jeg at Ghost Stories Crew Norway kommer seg til USA og får undersøkt Winchester Mystery House. Det hadde vært helt rått hvis det hadde gått an. Vi vil gjerne utforske og dokumentere så mange steder som overhovedet mulig, og hvis du har et sted som du vet er hjemsøkt, så send det til meg. Kommenter det under denne videoen her, hvilket sted du vil at vi i Ghost Stories Crew Norway skal dra til å undersøke. Du må også huske å abonnere for flere videoer av denne serien her hjemsøkt. Husk også å trykke liker hvis du liker videoen, og del gjerne med
alle du kjenner som har interesse for det paranormale og det uforklarlige. Hva synes du om Winchester Mystery House? Kommenter også det under. Da sier jeg bare pass på deg selv og ha det bra.